Hei, jeg heter Marianne, og jeg har tenkt å lese denne lille boken om Sigrid Undsets forfatterskap i sommer. Den heter «Jeg har levd i dette landet i 1000 år». Jeg ønsker å bli inspirert til å lese Sigrid Undset om igjen. Hei, jeg heter Joran. Dette er den boken jeg skal lese i sommer. Den heter «Jerusalems murer, streiftog i Midtøsten». Jeg vet ikke om det blir noe reising i ferien i sommer, så dette blir da min reise. Mitt navn er Terje, og den boka jeg har lyst til å lese i sommer, det er Øystein Mortens «Jakten på Olav den Hellige». 29. juli, Olsok, er jo en av våre store kirkefester, og dermed er jo den boka her en veldig god forberedelse til den festen.